generelt latskap. Det er jo det. Altså, det er jo ingenting som driver frem automasjon mer enn latskap. Da får du jo vekk alle jobbene du ikke gidder å gjøre. Jeg er Olai. Jeg har mange års erfaring fra IT i persontransportbransjen. På fritida så spiller jeg i rockeband. Jeg har valgt Brilliant fordi at det er en fremoverlent bedrift, og det er et veldig godt arbeidsmiljø her. Brilliant tenker sikkerhet i alle ledd, og det er noe som jeg brenner for. Jeg ser frem til å jobbe med nye kunder og nye løsninger. Det å få en bedrift til å jobbe sikrere, smartere og å få automatisert mange av løsningene som de har.